Prime Tropical Punch. Prime er en veldig populær sportsdrikk fra USA, som er laget av to veldig kjente youtubere, som heter Logan Paul og KSI. Dette er smaken Tropical Punch, og som dere ser, så er flasken rød. Den smaker en liten blanding av kirsebær og frukt. Den er ganske søt i smaken, og den har litt tjukkere konsistens enn vanlig drikke, på grunn av at det er 10% kokosvann i drikken.